Har du noen spørsmål? Bruk hashtag spør Kasper. Hei og velkommen til en ny episode av Q&A. Jeg skal svare på noen spørsmål, så la oss starte. Hva gjorde at du ble interessert i kamera? Jeg har alltid vært interessert i kamera, hvorfor så lenge jeg husker det. Jeg tror ikke det er noe spesielt som jeg husker som gjorde at det, jeg har lyst til å begynne med video eller bilder. Men jeg husker at min mor kjøpte en Canon 400D til meg for mange år tilbake. Og da begynte jeg egentlig å måtte være ute mer og ta bilder og sånt. For dette kameraet kunne jo ikke ta video, så det ble jo bilder. Så jeg ble jo hobbyfotograf, og etter det så kjøpte jeg meg videokamera. Så det var nok at mor kjøpte det 400D som gjorde at jeg er her nå. Men jeg alltid synes det er morsomt da, å lage kortfilmer og videoer med effekter og sånne ting. Hvordan var oppveksten din? Min oppvekst, den har vært litt opp og ned. Jeg har hatt en ganske tøft oppvekst. Jeg har vært i barnevernet. Jeg har opplevd veldig mye rart og noe positivt og så klart noe negativt. Men min oppvekst har vært veldig sånn, ja, som jeg sier, turbulens. Ettersom jeg har vært i barnevernet, så har jeg flyttet rundt omkring, og så har jeg vært på veldig mange forskjellige skoler. Så ja, det har vært opp og ned. Har du noen søsken? Nei, jeg har ikke noen søsken. Jeg er enebarn, og jeg må si at jeg kan savne å ha en søsken. Men også, det er sikkert irriterende å ha også en søsken, men nei, enebarn, og jeg trives med det. Hva fikk deg til å starte med YouTube? Ja, hva var det som startet med, hva var det for da? Tror det kan være at for mange, mange år siden så spilte jeg veldig mye, og jeg følte at jeg hadde lyst til å uploade på YouTube. Det var den gangen jeg ikke hadde capture card, så jeg filmet først med kamera mot TV-en. Og så etter hvert så skaffet jeg meg capture card. Så jeg tror det må være det som gjorde at jeg hadde lyst til å starte med YouTube. Jeg hadde ikke noen mål den tiden da, men slik var det bare. Hva slags app bruker du til å filme Pokémon Go? Jeg bruker egentlig ikke noen apper. Det er fordi jeg ikke har tid til å synke, fordi det som har skjedd nå i det siste, det er at når jeg synker så er lyden perfekt. Altså alt jeg synker er perfekt. Men i ettertid så blir plutselig bildet da ut av synk. På grunn av at capture-programmet har en tydeligvis delay eller etter annet etterhvert i det klippet, så det gjør at lyden stemmer, men plutselig så blir bildet ut av synk. Det gjør at jeg må flytte på det hele tiden, og det tar tid. Men jeg har også, bruker også et program som er i min, altså følger med Samsungen. Jeg husker ikke hva den heter, jeg tror den heter Game Tool eller noe sånt. Men du kan laste ned noe som heter AC Recorder. Hvorfor skruballer du ikke i Pokémon Go? Jeg bruker veldig mye skruballen i Pokémon Go. Det er ikke alltid jeg filmer det, men saken er at når jeg da er vant til å bruke begge hendene ved å spille Pokémon Go offline, så gjør det at det blir litt vanskelig å bruke en hånd når jeg da filmer dette, fordi jeg filmer jo med en speilreflekskamera som veier jo litt i lengden. Du bruker tommetotten i tillegg, og ja, en hånd, og det gjør at det er vanskelig å rett og slett kaste og bruke skruballer. Men jeg har funnet en litt annen teknikk nå som gjør det lettere, men det er grunnen til ikke jeg bruker skruballer i opptakene. Hvem liker du best av Truls eller Valde? Hvem jeg liker best? Det er egentlig et veldig lett spørsmål. Jeg liker begge to. Jeg kan ikke velge hvem av dem jeg liker best, fordi Truls er en tip-top god person, og Valde er det samme. Begge to har jo så klart to forskjellige personligheter, men jeg digger begge to, så jeg kan ikke velge. Så det blir bare Truls og Valde. Får du betalt for å filme for andre? Saken er at jeg jobber jo som freelancer i firmaet mitt. Det vil si at jeg får oppdrager av folk som ønsker å leie meg inn. Så jeg får jo oppdrag, altså jeg får betalt av oppdraget jeg gjør. Når det kommer til YouTube-miljøet, så har jeg gjort sånn at jeg tilbyr mine tjenester gratis til YouTuber.
Noe får jeg betalt for, noe får jeg ikke betalt for. Det er egentlig svaret. Hvordan er det å ha dysleksi? Å ha dysleksi, det er noe som plager meg veldig. Det er et av mine minuser, altså en av mine store minuser, at ikke jeg kan lese så veldig godt, at jeg kan ikke skrive bra, og at ikke jeg kan uttale ord riktig, og spesielt når det kommer til YouTube. Fordi i YouTube så har du veldig mye gode folk som støtter meg, så klart, men så har du de også folk som da rakker ned på at jeg ikke uttaler ting, eller at jeg har skrivefeil, og slike ting. Jeg bryr meg ikke om hva folk sier på YouTube, og at jeg sliter med å uttale, men jeg gjør mitt beste. Jeg får dessverre ikke gjort noe mye mer enn å prøve alt jeg, så godt jeg kan. Og dette må jeg jo leve med, så for de som støtter meg på YouTube er jo topp, topp. Det er litt vanskelig til tider, fordi man vet godt at det er et stort minus. Har du kjæledyr? Ja, det har jeg. Jeg har en hund. Nå er jeg ikke hunden akkurat her nå, for den er i stua. Men jeg har en hund, det er en Lhasa Apso, hvis jeg husker riktig hvordan man uttaler ordet. Altså Lhasa Apso. Det er en liten sånn tempelhund, så den bjeffer jo hver gang den kommer inn, eller hører etter den lyder. Men ja, jeg har kjæledyr. Hva er din favoritt-Pokémon? Min favoritt-Pokémon tror jeg de fleste har forstått hva er. Det er nemlig Magikarp! Og Magikarpen er så søt, og den er så vakker og fin, så Magikarp, det er favorittpokémon min. Det var alle spørsmålene. Jeg håper dere likte videoene. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper og ditt spørsmål, så vil jeg ta og svare på det. Og hvis du ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da blir jeg veldig glad, og det setter jeg også pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det!